Tenk på mer av Einar Økland. Da jeg bare et strå. Ble jeg slukt av en ku? Jeg ble til en mjølketråpe. Og denne dråpen drakk du. When you're looking but you just don't see. When you're thinking there's no rhyme or reason. Tenk på meg. Think of me. Think of me. Og kjenn hjertet ditt banke. When you're getting to the end of a hard day. And you're thinking it's a long way home. Nå har du skapt dråpen. Om til en tanke. Think of me.